Hei hei og velkommen til scenografien på Hysj, prinsessen ingen kunne målbinde, et action-eventyr. Jeg er regissøren da, for så vidt. Hadle Reiseter. Pent, ikke sant? Her har vi både duk og kjetting. Og ikke bare det, vi har også en trone. Vi har en trapp, et bord, vi har en trapp til, og vi har et tårn. Og det er det ikke alle som har. Doble dører og flis. Om du liker noen av delene, så kan du komme og se forestillingen. Vi spiller fra 25. mai til 22. juni.